waits for no man and ain't got time to shake your hand. Get that style check, put it in pockets like a sack. Yo homies, dette er Simen Nybakk, og i dag skal jeg bringe dere en ny voice tutorial, altså på hvordan dere laster ned Adobe After Effects CS6. Det er et redigeringsprogram. Det første vi begynner med, det er å gå på linken i beskrivelsen som bringer dere hit. Du trykker på Download Torrent, og da popper den automatisk opp her hvis du har Google Chrome. Du trykker på den. Da popper den opp i U-Torrent, da må du ha U-Torrent, det kommer link i beskrivelsen. Og går du på virusprogrammet ditt, hvis du har virusprogram, og så deaktiverer du det. For det den cracken vi skal bruke for å få fullversjonen på Adobe, den, når virusprogrammet ser den, så tror den at det er virus på, men det er det ikke altså. Så du må bare deaktivere virusprogrammet ditt, eller så kommer den til å fjerne den, og da får du ikke fullversjon. Da blir det bare trial, og du bare får 30 dager. Lasten ned, og nedlastningen er ferdig. Dobbeltklikker du på fila. Dobbeltklikker der, og så dobbeltklikker du på setup. Så trykker du på kjør. Og hvis det kommer oppdagende følgende problemer, som det står her, akkurat det samme som Photoshop, så trykker du bare på ignorer. Installasjonen og cracken og sånn er nesten akkurat det samme som på Photoshop. Det er en antlib-fila, og setup her altså. Og da venter vi på at installasjonsprogrammet åpner. I Adobe så må du ha en Adobe-bruker, det er helt gratis. Og da her trykker vi på prøv, akkurat samme som på Photoshop-setupen, godta. Her klikker du på den, og da ser du hva som er inne i pakningen til After Effects. Språk, det kan være på engelsk, det er ikke norsk her, tror jeg. Nei, det er svensk, men nei, jeg tror ikke det er noe bra. Så da installerer vi. Så popper du opp sånn som dere ikke ser her, og da trykker du på ja. Forbered en installasjon, og da kommer jeg tilbake når installasjonen er ferdig. Her ja, da er installasjonen fullført, står det. Og da skal du ikke trykke på start nå, men du skal altså lukke den der, for nå skal vi kvekke, ja, så du får fullversjon. Og det jeg har fått med meg nå er at du ser det er bare ei mappe her, dette er After Effects. Da kommer det hit, det er ingen patch eller noen ting. Den patchen den er egentlig der, og du går på nedlastninger. Du ser du bortover sånn, og så finner du at patchen nettopp her, den blir nedlastet, men den blir liksom ikke dratt opp her på en måte. Eller den er ikke i samme mappa. Så da dobbeltklikker du når du finner en patch-mappa. Da ser du 64-bit. 32-bit. Det funker ikke på 32-bit, så hvis du har 32-bit-maskin, så kan du bare dra på den. Da dobbeltklikker du på 64-bit, og der er crack-fila. Som jeg sa i sted, så måtte du deaktivere virusprogrammet ditt, ellers så er ikke den fila her, for da har alt virusprogrammet slettet av den. Så bare ha den her mappa her og alt oppe, legger den ned, går på start og tar opp en ny mappe på en måte, går på lokaldisken, programfiler, Adobe, og så finner du en mappa der installasjonsprogrammet har installert programmet. Dobbelklikker der, og går på supported file, altså mappa der. Så legger du ned den, og nå skal vi dra en amp-klipp over dit, og erstatte den som er det fra før, for da får vi fullversjon. Her er det viktig at du flytter og erstatter den gamle amp-libben. Den gamle amp-libben er den som gjør at du får try-versjonen bare. Den nye her er den som gjør at du cracker og får fullversjon. Da trykker du på flytt og erstatt. Det er viktig og bra. Og fortsatt. Ja, hvis du har gjort alt riktig nå, du skal fortsatt ha deaktivert virusprogrammet ditt. Da kan du bare trykke her.
Da kommer du rett til programmet. Du har fått noe feil eller noe sånt, eller noe dritt, eller noe pluggen som ikke installert, eller gamma, så bare kommenter det. Og hvis du likte denne videoen og synes den var kul, og ja, da trykker du liker. Jeg setter veldig pris på det. Og da er alt veldig lang tid, og så åpner en setup er brød, det er brød. Nei, det er veldig minus, men ja, minus. Hva kaller jeg det? Jeg er ute i kjøpstøvelse mine, og jeg kommer sikkert snart med nye tutorials eller noe, og jeg kan komme med forslag på andre programmer dere ville hatt i fullversjon, eller programmer jeg kan få til å mute apps og sånt på Spotify, for eksempel. Ja, litt forskjellig. Da bare spør jeg. Oh, bye, bro.